alle sammen. Da kommer første del av dansen til den dansevideoen som jeg har sendt til dere mail tidligere om. Sånn at den dansen som jeg har laget nå, så er det på slutten av de tre låtene som jeg har mikset sammen da. Det er den låta som heter for Mickey. Det er siste låta, den som går litt så raskt tempo på. Så, og det som opplegget at dere velger selv. Nå har jeg noen danseassistenter også, som kommer til å sende videoklipper. Og så velger dere ut alle de delene. Dere trenger ikke velge alt. Det kan dere også forresten også, men velg gjerne ting dere synes ser kult ut. Og så laster dere opp det, så kan dere bare kombinere med ting dere lager selv og ting dere har lyst til å gjøre. Og så sender dere bare de videofilene dere har lyst til å sende til meg. Og jeg passer jo på, selvsagt, på at det så ikke blir spredt utover alt, men at jeg passer på at jeg samler inn alle videoklippene. Og så laster jeg ikke opp når jeg blir ferdig produktet av videoen, så laster jeg ikke opp på YouTube med en gang. Jeg først sender til en sånn prøvevideo, så at dere kan se alle sammen. Det her gjør jeg gjennom Dropbox, sånn at da kan dere klikke dere inn, og så kan dere se det selv, men jeg sender mail på det her. Og hvis jeg ser at de aller fleste er fornøyd, så laster opp din YouTube-videoen helt til slutt. Yes! Så da starter vi bare i gang. Da får dere lære den første av mange, mange deler. Og dere velger helt fritt altså. Så det er ikke sånn at dere må lære om alt eller noe sånt. Dere bare velger ut. Og det der synes jeg ser kult ut. Så lærer dere det altså. Kan dere gjerne kombinere ting dere har lyst til å gjøre. Alt for at det er triks, steg, ting dere har sett på, eller ting dere har lyst til å gjøre, rett og slett. Så jeg håper at vi starter sånn, hvertfall. Så får vi se hvordan det går. Jeg ser lykke til, så høres vi etter kort. Hei, hei!